Jævlig kult. Å, satan. Å, fy faen, nå er jeg så jævlig kjørt i låra. Det aner ikke, altså. Å, fy faen. Da kjører vi. Og hvor mye pudder har vi her, Trygve? Urørt? Jeg sjekket Se Norge i går da. Ifølge Se Norge skal det være 40 centi. 40, ja. Jeg bare klarer liksom ikke helt å... Nå er jeg nede på noe hardt nå i hvert fall. Jeg vet ikke hva det er. Det er mildt sagt god 40, vi snakker 50. Jeg tror ikke Se Norge var oppdatert per i går da. I forbindelse med gårsdagens snøfall. Men her er sikkert gode 60. Men det er nok snø i hvert fall. Det er det som betyr noe. Det snødde jo noe vanvittig i går. Det må være en av de dagene det har snødd mest på, egentlig. Tror du ikke det? På Østlandet. På mange år. Første nyttårsdag var så bra. Da starter vi høydemeterne. For real? Hvor høyt ligger Bukholmen? Jeg tipper rundt 5,50, men jeg er ikke helt sikker. Okay. Ja, nydelig dag dette her. Det er... Nei, det var dårlig start. Det er en... Nå ble jeg dobbelt... Dette blir dobbeltklein. Skulle tro minus og minus er pluss, altså. Ok, Trygve sliter litt når man kommer i gang. Sånn er det, vet du, med det meste. Jeg får la han holde på alene. Trygve ble plutselig på hugget her i går. Spurte meg om jeg var keen på å bli med på topptur, randotur til Bukholmen i dag. I går var det et helt vilt snøvær. Og da har jeg dumpet ned rundt 30-40 cm nysnø. Og i dag har været blitt transformert. Ikke en sky på himmelen. Da vi parkerte var det rundt minus 18 grader småkjølig for oppvarme når man går oppover. Jeg vet ikke hvor mye det er her. Det føles kanskje mer som det er minus 8 eller noe sånt. Så dette her ligger an til å bli en sinnssykt fin dag. En stor opplevelse. Det er fint da. Ja, det er fantastisk. Altså det kan jo ikke bli flottere enn dette her. Helt nydelig. Ja. Så vi har hatt med telt nå, og teltet i området. Altså det er så flott med strølyset. Siden sola står så lavt her, det blir som på sommeren, kanskje klokka 8 på kvelden, ikke sant? Hvor lyset er så fantastisk. Så en helt annen opplevelse å gå i skogen når det er sånn type lys da.
Jeg er bare fascinert. Atter gang så bruker du ordet uttrykk som jeg ikke har hørt om en gang. Ok. Strølys. Den var ny for meg. Å ja, ok. Strølys. Da jeg var på joggetur sist, så var det leddsetning. Det er et ord jeg ikke har hørt på 20 år. Nei, nå underdriver jeg. Sikkert 25 år siden en eller annen ungdom eller videregående skole. Nå strølys. Du fikk sånn flashback til norsktimen på Solvang, eller? Ja. Ok. Jeg tror kanskje ikke jeg har sagt ordet leddsetning heller på 30 år, så jeg vet ikke. Det er riktig, er det ikke det? Jo, jeg måtte google det. Jeg måtte faktasjekke. Ja, du har faktasjekket det. Trygve er en faktasjekker. Alt som blir sagt her, blir faktasjekka. Ja, man bør gjøre det. Alt man hører på internett. Og strølys, da. Jeg må faktasjekke det altså, etterpå. Det kan hende at kanskje jeg er på helt på jordet der. Bedre å lage ord. Men det er lys som blir strødd rundt, er det ikke det på en måte? Strødd og strødd. Strødd. Kanskje ikke strødd. Scattered, spredt, jeg vet da søren. Ja, vi nærmer oss toppen på Bukhollen. Mye mer vind her oppe, og det fokker seg nesten litt. Snøen pakker seg litt grann. Det er fordelen med skog, altså det ligger gjerne litt skjermet for vinden. Så det så vi jo på snøen der nede. Fin pudder som ikke er vindtransportert. Mens her så ser vi at vinden gjør at snøen fyker av gårde. Pakker seg på en helt annen måte. Det er frisk vind, tror jeg. Det er noen effektive kuldegrader i den, altså. Så er det Rundkollen der. Ja, og så har vi Paradiskollen, som ligger enda litt lenger nordvest, mener jeg. Ok. Og derfra kan man se Jotunheimen, da. Litt for kaldt å stå her og drikke kaffe og spise lunsj, så vi sklir litt grann nedover. Helt greit for meg å bare skli ned med fellene på. Ja. Her ser jo snøen mye hyggeligere ut. Deilig. Yes. Ok, da kitter vi opp litt kaffe og litt mat da. Ja, Trygve, hva har du tatt med deg i dag? Ja, dette er da, som du ser, tradisjonell norsk turmat. Er det en slags matpakke dette? Det ser ikke sånn ut, men... Det er frokosten. Så her har vi quinoa, hvite bønner, grønnkål. Altså ikke en dag uten grønnkål, altså. Spirer og litt kimchi da. Bare for å frese opp tarmfloraen litt grann. Ja, for det er fermentert, er det ikke det? Ja, med bakteriekultur. Ja, det er kanskje turmat uten noen vanlige. Den gjengse nordmann vil kanskje heve litt på øyenbrynene og alle greiene her da. Det er ikke brunost og appelsin og Kvikk Lunsj akkurat. Er det fordi du foretrekker det der fremfor brødskive med brunost, eller? Ja, det metter på digg måte da. Utrolig næringsrikt. Bra for tarmflora. Hvis du kunne valgt noe mellom en matpakke med brunost tradisjonelt pålegg, og den der da, da er svaret ganske enkelt, eller? Ja, jeg vil jo si det da. Med mindre den brødskiva kommer rett fra bakeriet, fortsatt er varm, og brunosten nærmest smelter da. Så ved Trygve plutselig bare drømte seg bort noen sekunder der, altså. Men jeg har ikke hatt noen ambisjon om å være utrolig kjapp i dag. Ja, det var godt med litt kaffe. Skal du ha deg litt kaffe, Trygve? Ja, gjerne det. Det hadde vært veldig godt. Det var veldig bra, da. Ai. Tusen takk. Nå kommer det folk. Ja, der hadde vi en hyggelig prat med 3 andre som kom oppover. De trodde de var alene oppe i skogen her. Den gang, nei. Her sto det en fyr oppe i skauen og spiste grønnkål. Det er ikke ofte man ser oppe her, sikkert. Men vet du hva? I den her, Trygve. Oi, hva er det du har da? Ja, se her.
Den er faktisk ikke gæren. Det er nanbrød, og så er det avokado, som du kanskje ser. Og så er det en del av en sånn pakke med ferdig sånn grønnfôr. Altså med grønnkål og med rødkål, og det er en sånn miks da, som er egentlig ganske kjekk. Og så tok jeg på litt grann løk, kuttet opp litt løk for å få litt mer smak. Løk er digg. Ja, og så litt salt. Jeg hakket opp litt tomat for å ha på, så det blir litt mer juicy. Og det smaker egentlig bra. Det gjør det. Klarer ikke å filme dette her med GoPro, for det blir jo bare blurry hvis jeg går for nære. Oh, wow. Har ikke autofokus. Alt er i fokus, så lenge du ikke går for nære. Rett og slett. Det er fast, da. Litt amatørmessig å ta seg voksen for å ta av fellen, men jeg har tatt og klippet av de der bakfestene på fella. Så det er egentlig litt for korte feller. Jeg ser ikke noen grunn til å ha feller hele veien bak. Litt mindre friksjon. Og litt mindre vekt. Sparer, vet ikke, 40 gram per felle. Så det er ubetydelig. Eller nokså tilnærmet ubetydelig. Her da. And then I used the selfie stick from DJI. I think it's about 1.5 meter with the Insta360 X3 camera. Let's see and compare what's the coolest angle, or what do you think? So let's go for a run and then see what we think is the best angle. All right, so let's go. He's a pro. Jeg skal kjøre Telemark-stil, tenkte jeg. Kjører sånn her. Litt slakke sko, og da har Trygve allerede satt de første svingene. Så det er bare å komme seg nedover her, teste snøen. Scheisse. Ja, det var i hvert fall pudder, kan man si. Sinnssykt. Jeg er ikke helt overbevist om at det er kanskje riktig linjevalg, ass. Ja. Nå har vi rotet oss litt inn i tjukkeste skauen her. Det er småmye snø. Jeg endte opp med at vi dro litt langt til venstre. Men fy søren for en vinter. Det er helt ufattelig. Det er deilig bare å være her, egentlig. Bare følelsen av å være ute. Wow. Ok. Se her, da. Stå med snø til livet, da. Ja, fy søren. Ja, vi har dratt oppover på nytt her, faktisk. Etter å ha kavet oss ned, ble det litt mye kåling nedover. Trygve var på huggen nå for å få maksimert tida, og ikke minst bruke snøen. Vi skal ikke dit, vi skal dra tilbake igjen. Samme retning som kom opp. Vi ser jo nå når vi kommer opp her, det er mer vindtransportasjon, det fokker seg litt, og det flater ut i tillegg da. Så det er like greit å få tatt av fellene, og så prøve å cruise litt nedover. Da kjører vi.
Jævlig kult. Å, satan. Å, fy faen, nå er jeg så jævlig kjørt i låra. Det aner ikke, altså. Å, fy faen. Ja, den nedkjøringen der var bare nærmest legendarisk. Det var ufattelig kult. Ok, jeg følte meg rimelig Bambi. Den første løsende tur i år, og kjørte knapt nok løsende i fjor. Men det var i hvert fall deilig å kjenne løsende under skiene. Og sinnssykt tungt, faktisk. På mange måter så er det mye tyngre å kjøre ned sånn enn å gå opp. En helt annen type intensitet. Pusten går som et uvær, og lårene stivner. Jeg husker fra Telemark-kjøringa, da ble det ofte søkkjørt i lårene. Mens stort sett på rando, eller på å kjøre bakke, alpint, det er stort sett helt uproblematisk for lårene, altså. Men dette her var en annen dans. Det var utrolig kult. Kult at dere joina på denne videoen her. Skiller seg litt ut fra de andre videoene, som stort sett er løping og vandring i fjellet og i skogen. Men dette er jo fantastisk fin utendørsaktivitet å drive med på vinteren. Og særlig når det har vært så fantastisk bra vintervær som det har vært siste ukene, for ikke snakke om i går. Dumpa en enorme mengder. Så det er bra å utnytte. Håper dere også får utnyttet den tiden dere har der dere er. Ingenting er bedre for helsa enn å bevege seg. Være litt aktiv. Det er ikke så mye skal til, men noe er viktig. Noe er uendelig mye bedre enn ingenting. Og man får utrolig god følelse etterpå også. Ok, da sier jeg ha det bra for denne gang. Hei da.